trenger man for å bli volontør? Ser hun? Hei! Hei! Du som er Hilde? Ja, det stemmer. Hva er europeisk volontørtjeneste? En veldig, veldig fin mulighet for ungdom til å dra ut i Europa og jobbe som frivillig. Hvordan gikk du fram når du skulle bli volontør? Jeg tok kontakt med Hordaland fylkeskommune, som jeg hadde hørt kunne være senderorganisasjon. De sa ja, og så gikk jeg inn på databasen og søkte etter prosjekt til EVS. Hva slags prosjekt var det du fant? Jeg fant et prosjekt der jeg skulle organisere aktiviteter for eldre mennesker med Alzheimers og sånt. Så det var å jobbe på en avdeling på et gamlehjem. På et gamlehjem? Ok, ja. I Italia. Ja. Hvordan bodde du som volontør i Italia? Jeg bodde sammen med to andre volontører i et hus. Og de var fra andre land, så det var jo veldig spennende. Vi hadde stor plass, og det lå veldig nært arbeidsplassen, så det fungerte veldig, veldig fint. Vil du anbefale andre ungdommer å bli volontør? Ja, absolutt. Det er en unik mulighet og en fantastisk opplevelse, så jeg anbefaler det på det sterkeste. Ok, tusen takk. Det er veldig hyggelig. Tusen takk, helt fantastisk. Veldig.